Ja. Nå skal jeg ha dette greiene på. Og det ikke gjort en håndvending. For det første så må jeg inn her og trykke på de spakene der. Uten å se noen ting. Og jeg vet ikke hva, nå vet jeg jo hva som opp og ned da. For nå har jeg fått øvd meg litt I en halvtimes tid. Og når jeg senker den delen der, så blir den glippen der for stor I forhold til der nede. Og når jeg senker bilen min ned, så blir den for lav. Når jeg da drar den etter, så blir det fremdeles en glippe her. Så nå jeg skyld. Ja. Og hvis jeg løfter bilen litt I front nå. Så blir det helt dødfødt. Og selv om jeg senker den nå helt inntil der. Når jeg nå senker den gule delen der, så vil jeg fremdeles ha et problem. Og jeg har tiltet ned bak alt jeg klarer, så det går ikke noe mer enn det. Så jeg litt støkt da. Hadde det vært en mekanisme som tiltet den fremover, så hadde problemet vært løst på null komma niks. Men det det ikke. Det kun rett opp og rett ned.